Velkommen og velkommen til en ny video. Nå skal vi åpne LOL Surprise Remix Pets. Sånn ser den ut. Så er det sånn, men jeg håper at jeg ikke får den, for den var litt pustet. La oss begynne! Nå skal vi åpne den opp. Så tar jeg denne. Så klipper vi den. Hjelp! Nå fikk jeg den opp. Wow! Her er en sånn bruksanvisning. Ja. Nå spiser vi den opp litt der imens, og så kan vi åpne surprise! Nå skal jeg vise dere denne dentisjonen. Så kan jeg vise dere petsen. Den er veldig fin til å se på den. Jeg kan få se frem, hva er det for noe? Wow! Oi, den har armer! Det ser ut som en armer. Det ser ut som armer, liksom en annen. Nå skal vi klene på! Vi starter med denne kjolen. Den presser ut som. Har vi kommet til å ta den som petsen? Den er mye hår! Så kan vi sette den på. Nå kan vi få den på. Dette var rart. Det er ikke en stripe der. Vi får det inn. Nå har vi kledd den på. Nå skal vi ta opp. Den har litt hardt å ta på. Opps, jeg tok det. Nei, nei. Ja. Oppsi, jeg mistet den. Det gikk bra.
I know, as we didn't. Sånn, og så putter vi på hodet. Nå skal vi dra henne av hodet for å klare det! Så putter vi den inn der. Inn i kroppen. Sånn skal den være! På, så er det den der. Så begynner du å få på, og så tar jeg på den siste. Sånn. Den er nesten som en hafle. Hvertfall når du får på sånn. Så får vi på de rare brillene. Kult. Så trompi. Nå er det kommet nummer to. Wow! Glitter solbriller. Nummer tre. Det skal jeg se først. Her er dette. Så sparkly. Den er skikkelig glittrette. Jeg glittrer på hendene av å ta på den. Det er hjertet. Se på hendene mine. Nummer tre, eller nummer fire. Det er mange. Wow, jeg kan vise til det. Jeg må bare få ut alle. Jeg må få ut alle, så vise sko. Det ser ut med hjertet neder. Tror jeg vi har kommet til siste surprise. Hva kan det være? Her var det en trompet! Sånn ser det ut, en trompet. En trompet til å spille på. Men hvor er det? Hvor er jenten? Nå har vi åpnet 1, 2, 3, 4. Yes!
Vi har fått den, har vi fått. Den heter Disco Degitte. Degitte. Er de som er oppe, er de? Den er søt. Den er de oppe. Sånn, nå har vi stylet med trompet. Rokoro! Ha det bra, Rokoro. Se, jeg må bare ta trompet. Jeg vil se den veien. Han er så trinnet ut. Så vannflaske. Så nå skal vi begynne med å bygge litt. Så må vi finne den. Den er jo der den. Denne Remix Remix Sånn. Så skal vi prøve å putte på denne. Da blir det spennende. Sånn, og så putter vi den inn. Der. Så lukker du den. Så blir vi hjem. Tar du musikk. Så er det alt. Her er det noen klistermerker. Det er alle klistermerkene. Det er to klistermerker. Sånn, nå kan du se om den ser ut. Jeg skal bare putte alle tingene opp. Jeg begynner med vannflasken inntil, og så trompeten, så jeg bare tar av skoene, så den får plass inn der, så bryr jeg. Thank you for watching my video. Please like, share, and subscribe.